Hallo, hei sann. Jaså du. Ja, jeg spiller Farming Simulator her. Det er jo veldig få folk her. Nei, dæsken! Mommy! Hei! Hei! Hei, jeg er klar for å være litt bondeknøl. Ja da. Velkommen til gards. Ja, som man sier i Sverige. Ja, Ja. traktor. Ja, du tar jo traktoren. Oi, vi Da har tar jeg fått den her, festa hei. hengeren. Vet du, Ja, hvordan faen, jeg i er all dum, altså. verden var det jeg gjorde det her? Ja, og det. Der, så. Her, vet Hei, du må... du. Ja, dæven. Sorry. Jeg glemte meg bort. Jeg tar så gå ut av oss, kan jeg ta så starte opp, da. Jeg ser det. Oi. La meg få fyre opp maskinen, da. Du må åpne den tingen på toppen. Ja, jeg vet det. Men jeg husker ikke helt hvordan. Skal vi se. Der, vet du. Skal vi se, jaså, du koser deg oppå der, ja. Ja. Nei, hva faen gjorde jeg nå, da? Skal vi se. Oi. Yeah! Den må du åpne, den må du åpne. Den må åpne. Ja, og så kan du Nei, det bevege på den skulle tingen der. skulle jeg på alle lys. Hva skjedde nå, da? Skjønner. Sånn, vet Ja da, og så må du sette den nede, den ene tingen. Nei, den må du ikke. Der, vet du. Og så må du ta det pipe out. jeg bør ikke ta det enda, vel? Nei, det er sant det. Jeg kan jo gjøre det andre tida, egentlig. Ja, du får ta og pløye litt der også, da. Eller hva faen det heter Ja, men for nå må jeg kjøpe plog først. noe. Ja. Jeg vet du hva, da kan Jeg du ta kjøper av de den. greiene her, for da drar jeg og henter deg. Ja, men kan gå og sende plogen. Hæ? Da kan du gå og hente plogen, da. Ja. To sier jeg skal bare ta for den. Sånn. Og så må jeg bare inn på innstillingen, og så må jeg skru ned lyden litt på gamet, for det er jævlig høyt. Så gjør man det. General settings. Master volum 80%, er det bra? Det driter vi. Sånn. Radioen kan vi sette på. Hvor var det jeg skulle henne? Det er butikken. Ja, den er. Hvis du kjører ned til hovedveien, og så kjører ned veien, se nå. Kjører ned dit, på den veien Da. der, og så når du kommer ned til hovedveien, så kjører du til høyre, og så følger du veien nesten til enden av gaten. Og der skal jeg first person, jo. Og der. Nei, det kan vi ikke ha nå. Der, vet du. Også til høyre her. Ja, så følger du Ja, hovedveien, liksom. jeg fant hvor kjapp jeg er nå. Har du betalt og alt er fint, liksom? Ja, den står og venter der nå. Ja, så bra. Jeg er ille flink på å kjøre traktor. Det er bra. Det er viktig når man er bonde, veit du, å kunne kjøre traktor. Jeg skal bare. Men ja, det er jo en annen bondegård her, da. Ja, jeg tror ikke man kan gjøre missions i multiplayer. Går det an å Det er gjøre litt missions trist. òg? Ja, hvis du går til en annen gård, og så går du på den tingen der du kan kjøpe landområdet, eller åkeren, da. Og så kan du gjøre sånn mission. Og da kan du Sånn. høste inn og sånt for andre folk, så får du penger.
Men hva er det vi satser på? Satser vi på dyr, eller? Jeg vet ikke helt, altså. Satser vi på tømmer eller korn, eller? Jeg tror vi kan starte med vanlig sånn... Kjedelig... Ja, og så begynne med dyr og... Kanskje skogsbruk, jeg vet ikke. Nei, jeg har ikke peiling. Nei, jeg vet ikke hvordan man gjør sånn skogsbruk, men jeg synes det virker jævla tøft. Jo, jeg har gjort det en gang sammen i jula. For sånn 100 år siden. Ja. Hvor er den da? Han snakker litt. Der har vi en. Det er på parkeringsplassen. Åh, faen, jeg er for så lag. Er du det, ja? Sånn. Har vi hentet den sånn? Det er ikke sånn at du kan få bot her, ikke sant? Nei. Det går bare ikke. Men ikke kjøre på andre biler, for at det går ikke an. Du må bare sprette litt tilbake. Er det her en plog, altså? Ja, det er greia som... Du vet den du startet med? Ja. Ja, den er sånn som jevner ut... Nei, jeg mistet den! Jeg trykker bare X for å booste, altså. Åja, sånn nitro... Ja. Du var på shoppen, og så pimpet traktoren. Ja. Jeg trykker bare X, og falt hele driten av. Nei, det er gøy å leke litt vettelig innimellom, også. Ja. Jeg får ta meg en fisherman, så smaker jeg tanker i. Ja, gjør det. Og lukter det ikke så jævlig mye fjøs av deg? Nei, da lukter jeg tanker igjen i stedet. Ja, det er bra. Det er litt av følelsen at vi kjører her til venstre, det gjør vi faktisk. Nå kjører vi feil kjøret. Men hvis jeg ikke husker hvor jeg skal nå, jo det gjør jeg bare det med. Jeg skal opp her, jeg. Ja, alle mann med. Er du snart tilbake, eller? Ja, jeg kjører opp bakken her nå. Ja, jeg ser det. Her har vi låven. Det lover bra. Horsløst. Det er sånn man er to bønder og faen meg kjeder seg som vil ha sånn dårlig vitse. Har du gått helt fra vete? Ha! Brøh! Åh! Hei! Det er den! Jeg bare løp rett gjennom! Brom, brom. Men jeg kan ta over her nå, for jeg vet ikke helt hvordan man gjør det andre greiene. Ja. Dette har jeg sånn halvveis peiling på da. Oi, faen, ikke i first person. Jeg vent da. Nå kan jeg begynne å pleie her da. Ja, men vent litt, dra meg, så fyller vi opp den vogna først. Så hvis du bare setter deg på... Ja, det fikk jeg litt. Nå parker jeg den her til, faen. Nei, vi kjører den inn i her. Nei, det er drit vi setter den fra oss her. Sånn. Nei, jeg gidder ikke å prøve det. Nei, du vet hvor du skal lampe da, ikke sant? Ja, borte i den siloen der. Ja. Jeg fikk en snap. Må sjekke snap. Har du dekket meg ut på her? Ut på jordet? Han er jo helt på jordet, altså det er jo... Ja, tror du han dekket meg, altså det er helt på jordet. Brr. Brr. Det var det? Brr, brr. Ja. Det var det, eller? Bilen her går ikke fremover engang. Traktor er det, kanskje.
Sånn, ja. Brum, Jeg står fint. Hei! Fuck you! Hei, ta sånn nå. Nei, nå skal vi få Ei, til å ei, ei, ei. Jeg fløy. hoppet der nå, så skal jeg vise deg noe kult. Skal jeg gjemme meg? Ja. Hei! Hei! Wow! Wow. Jeg får finne en bulldozer, ja. Eller hva faen er det for noe? Det er skurtresker. Nei, jeg driver meg Vel. ikke. Du, jeg tar også og setter den Hva er den blå her, da. traktoren nedpå der? Det er den nye Hollander-greia. Ja, men hva er det som er bakpå den? Hva skal den brukes til, liksom? Den tar vi etter vi har pløyd, og den gjør sånn at jorda blir flatere. Liksom. Den blir jevn. Åssen vet du alt det her? Nei, se på YouTube, si. Du gjør det, ja? Ja, det er viktig, det. Se på Ninja Gamer på YouTube. Kaisen Juga Ninja Gamer. Hva skal jeg bruke sånn plog for? Er det sånn, skal jeg bare gjøre sånn? Ja! Det her er jo bra. Nå blir det vanskelig å se, for det er langt unna. Hvor er du igjen, da? Der er du jo! Hei! Jeg vil ta meg igjen, jo. Skal du ikke ha noe? Min er jo skikkelig smal. Det er jo sånn at også fitten står der. Jeg er litt skutt der, men... Åh! Man kan bruke plogen til å gjøre jordet større. Åh, oh, shit! Man kan lage nye jordet. Åh, oh, jævla rett, det gidder vi ikke. Det er jo jævlig fett, da. Og så tror jeg du kan kjøpe en sånn rull eller noe sånt, og så er det sånn at du kan ta vekk jordet, da. Jeg er faktisk giret med å begynne med sånn motorsag og sånn. Jeg vet som halvveis hvordan man gjør det. Men hva da? Motorsag og bredrift og sånt. Det, ja, det er jo jeg litt gira på. Men hvis vi styrer litt med det her, vet du, så kan vi jo tjene litt peng. The Oi. Game is paused. Ja, nå stopper det der, vet du. Det er lagget. Ja, lagget, ja. Det er bare satt på pause og greier. For meg så stopper det bare, vet du. For meg så står The Game is paused. Oi. Pause. Pause. Jeg tar for det her, og så finner jeg ut av hvordan man får tatt sånn tregreier og sånn. Ja, men hvor er det vi selger tre og sånt da? Det kan du selge på andre liksom bondegårder og sånn. Ja, men skal vi bare kjøre stokkene dit og bare lempe i stedet, eller er det flis? Jeg har ikke svarteste peiling. Du må sjekke Adexio hvordan han gjør det. Ja, vi finner ut av det. Jeg vet hva vi trenger og sånn. Sånn halvveis. Ja. Ja, da trenger vi motorsag, og så trenger vi sånn der vogn som jeg kan tømre med. Ja. Du får jo sånn vogn som du kan løfte tømmer med, da, men det trenger vi ikke. Vi kan jo bare løfte det med hånda. Ja, men da må du gjøre dem jævlig små, da, og da får du mindre penger, har jeg hørt. Da får du mindre penger, da? Ja, hvis du har små sånne V-greier. Åja. Jeg er ikke helt sikker. Nei, vi hopper ut. Men jeg tror du får masse penger av å selge solsyke. Ja, så vi må finne ut av hvordan man gjør det, da. Det er mye vi må finne ut av. Ja, for da må vi ha en annen sånn som kutter i måten, vet du. Men ja. Jeg tror jeg vet hva du bruker, det er sånn pinne. Det er jo morsomst jeg har vært borte i noen gang. Det her? Ja, det kjører over sånn her. Det er ikke kjedelig. Det tar drit lang tid for deg, da.
tar jævlig lang tid. Du kjøpte større fly. Jeg skulle gjort det. Jeg kan gjøre sånn da. Sånn at du må slippe deg. Du kan styre på litt, og så kan jeg gjøre andre ting. Jeg kan jo selge litt, for at det er ting i siloen, og så kan jeg ta og selge det. Ja. Så får du penger. Vi har jo jævlig lite penger, for å si det sånn. Ja, vi har nesten 7000. Vi starter med 20. Nei, for meg så står det ingenting. Vi har ingen penger hos meg. Åja. Ja, men jeg tror at jeg er host. Ja. Jeg har ikke peiling, ja. Det er mye. Jeg styrer økonomien. Nå er det ikke hva. Start filling. Hva er wheat? Det er jo det du driver og revler med. Er det det jeg sånn, driver og... Sånn faen, det er ute. Ja. Vent da, nå skal vi se her. Hvor er det vi kan selge med det da? Det er prices. Solsikker. 1526. Nå må jeg putte det på toget. Det fikser jeg, vet du. Hei, gå inn på... Hvis du går inn på shop. Ja. Og så går du helt bort til Chain Souls, eller hva det heter for noe. Ja. Ja. Trykker du på den, og så kjøper du den beste der. Den helt bort til høyre. Jeg vet ikke om den er best, men... Ta den helt bort til høyre, for den ser tøffest ut. Ja, men da får jo jeg den, tror jeg. Ja, men jeg får den her også, tror jeg. Ja, sånn. Sånn. Da har du chainsaw nå. Og så... må vi ha... Vi kan jo ta lån nå, tror jeg. Ja, det går an, jo. Weeders. Weed er ikke jeg noe fan, ass. Cars. Dårlig. Men, belt systems. Nei, vi skal ikke ha noe beltesystem, vi. Nei. Men jeg må finne ut da... Hvor er det greiene da? Åh. Jeg vet ikke hvordan det ser ut en gang, jeg, så det... Når jeg henger den? Ja, den henger den. Vent da. Hva faen er det? Det er sånn... til trailer da, men... det skal vi ikke kjøpe. Vi har jo ikke trailer. Nei, men vi kan kjøpe sånn... dolly eller hva det heter da. Som vi setter på traktoren, og så kan vi sette på henger fra trailer og sånt. Men jeg tror ikke vi kan sette på alle da. Sånn header. Hva heter det? Ja. Header trailers. Ja, men... ja. Ja, jeg vet ikke. Skal vi se. Her. Tech. Forestry equipment. Ja, der ja. Der er det en til 54.000, så kan vi plukke opp... Ja, ta den. Det var den jeg tenkte på. Nei, faen. FHL. S... Nei, FHL 13AK. 13AK, ja. Ta den. Ja, men vi har ikke penger til. Nei, men da må vi ta lån. Det er ikke vanskelig å gjøre det. Ok. Hvordan gjør vi det, da? Skal vi se det? Jeg vet ikke. Haha, jævlig! Jeg har motorsag jeg også, vet du. Hvor mange penger jeg har nå? Nå har vi 40. Kan vi kjøpe hva den koster? Hæ? Kan vi kjøpe hva den koster? 54, tror jeg. Ja, men nå har vi 60.000. Og da... går vi på shop. 54, ja. Skal vi se. Good configuration. Nei. Sånn, nå har jeg kjøpt den. Sånn. Skal jeg dra og hente den, eller? Ja, ja. Nei, dra og hente den, du. Men jeg skal bare... Ja, men jeg holder på med tog og sånt, ja. Du holder på med tog og sånt, ja. Skal jeg dra og hente den fra, da? Ja, jeg skal selge solsikker.
Sånn, vi tar sånn Hirewalker-greier, da. Ja, det kostet litt, men det funker. Tror du vi tar New Holland-greier? Hvor er den da? Da kjører jeg, da. Og du kjører? Du kan... Nei, ja, men hvis jeg går ut av den, så kan du ta den, da. Sånn, nå kan du ta ja, det går sånn fint, trykk på pilen, da. Ja, men jeg skal ikke bruke den. Ah. Hvor er vi nå, da? Ned til høyre her. Sunflowers. Den her går litt fort der over. Det er mye bedre kjøpt, da. Gå til fotofaren. Fælt av rattet beveger seg. Halla! Hva skjedde nå? Nå har jeg kjørt inn i veggen. Hvor er jeg nå? Du? Du tok en annen vei. Hvis du bare kjører til venstre i neste kryss, så kommer du til... kommer du på riktig. Nå kommer jeg til hovedveien. Jeg må ned... til venstre her, da. Det er feil knapp. Og så når du kjenner det, så kjører du til høyre. Hvem er det? Jeg har ikke tatt før. Da! Krasjer sånn, nå er vi 15.000. Vi fikk 8.500 for... den der solsikkerne. Du tjener bra med dem, altså. Ja, hvis jeg går inn og sjekker på prices da, så vet jeg det vi planter nå, så får vi mest vi kan få, det er 803. Altså, du får ikke så også mye. Også på solsikke, så er det mest vi kan få, det er 1500. Sjekk på tre da. Soyabønnen, det er for mye, vet du. Det er 1700. Det er egentlig jævlig mye. Her har vi en! Synes du har vært flinke her, Ruben. Ja, flinke gutt, jeg vet. Flinke bønner. Som man også sier. Oi! Oi! Hala! Hva er det? Hva driver du med? Nå er jeg... Oi! Her blir det noe lengre, jo. Åh, nei! Nei! At jeg skal få oss opp igjen. Ja, det hadde vært fint, jeg. Nei, faen. Nei! Jeg tar så... Du, jeg går inn i traktoren, og så tar det av hengen av den. Prøv det. Ja, det hjelper mye, for den sitter jo på. Trykk på X. Ja, ja. Nå setter jeg den på. Nei! Der, vet du! Hei! Oi! Nei! Sånn, der er jeg på. Ja, men, vent da. Hvis jeg tar... vent da. Faen! Men, hvis jeg tar inn den tingen her... Nei, nei, men... Det var altså faen, ta den da. Ta den tingen. Ja, nå kommer jeg meg opp den da. Du er flink, Ruben. Nei, jeg kan prøve å dytte. Prøv det. Nei, vent da. Bilen skal fram, Ruben. Gjør noe nytt av deg da. Ja, jeg mekker jeg. Nei. Hva hvis man må felle et tre? Klarte ikke å felle et tre igjen. Nei. Jeg dritter da. Det er jo mitt tre. Skjønner jeg nå. Så gjør jeg sånn. Så gjør jeg sånn. Det fjerner all driten for deg. Jeg tar så opp.
Oi! Driver du med? Men jeg tror vi er ille ute igjen nå. Ja, vi kan putte. Nei, fy faen. Jeg henter en annen traktor. Jeg henter en annen traktor, jeg, så kanskje jeg kommer og... Ja. Faen. Du skulle ikke ha... Ja. Du skulle ikke ha fiklet med så mye, sier Ruben. Nei, men jeg må ikke prøve det. Ja, det er helt riktig. Jeg kan sage opp treene, så jeg. Øy! Jeg tok sånn der Hire Walker-greier, og han bare fyr, han er så sjukt på latia, han. Han gjør jo ingenting. Hva? Det er et dårlig deal, ass. Det er en tagge, da. Oi, en mann! Det går sånn til å drepe han. Det går dårlig. Dårlig gjort, da. Jeg har sånn superlinje. Nei, da. Hæ? Jeg har sopelim, jo. Sopelim? Kan du fly sånn faen du nå? Ja, ja, ja. Ille dårlig musikken på her, ja. Det er jo ikke musikk i det hele. Du kan skru på radio. Hvordan gjør man det? Held inn L1 og R1, og så trykker du på pilen. Det er jo country. Nei, jeg må kutte litt kort da. Pass deg, Finn, nå kommer jeg og redder dagen. Pass deg nå, Ruben. Ja da. Kom jeg i 100 og helvete her? Jeg ligger på 43 kilometer her. Du kan hente bilen da, så kan du kjøre til 100 her. Ja, det funket jo! Jeg tar traktoren, og så stikker du han over, ok? Hva gjør vi med denne her, hæ? Tar i hjelp. Ja, men bilen! Vent da, hvis jeg hoppet inn i den nå... Jeg kom meg inn, jeg. Kanskje... Oi! Nå legger jeg det. Vent da. Faen! Ah! Nei, det her var vanskelig, altså. Nei, vent da, hvis jeg tar traktoren nå, så prøver jeg å feste den tingen. Det kan ikke være lett. Ja, men du klarer ikke det til tafukten. Det er noe vi må gjøre sånn. Nei, vent, jeg står sånn, står sånn. Ja. Jeg tar selv på traktoren min. Den som jeg er i. Vent litt fra meg. Det er jo sånn, altså, varselvis. Ja! Kom igjen, kom igjen! Ja! Yes! Nei! Nei! Ja! Nei, vent da, vent da, jeg må... Jeg kan satte den her... Det var intense saker, det. Fy faen! Nei, dra til helvete.